Hei, jeg heter Ine Therese Hogstad. Jeg jobber som dansekunstner, som koreograf og utøver og pedagog. Hei, jeg heter Dominika Minkarsyra. Jeg er utdannet skuespiller og dukkefører fra Teaterhøgskolen i Polen. Og jeg er kunstnerisk leder og skuespiller i teaterkompaniet Open Window Theater i Bergen. Ja. Ja, vi kjenner ikke hverandre så godt. Nei, men jeg synes det er egentlig veldig spennende. Det var det jeg sa til Ine før vi har begynt, at da kan vi overraske hverandre kanskje litt med det vi skal snakke om. Mm. Ja. Ja, det blir veldig, veldig spennende å bli mer kjent med deg, Dominika. Takk, i like måte. Sånn jeg har sett deg, da er det jo fra scenen mest. Den første forestillingen jeg så, som du var med i, var Den lille store reisen. Og det var en forestilling for de aller yngste barna. Mm-hmm. Kunne du ha fortalt litt om hvordan går du i gang når du skal jobbe med en sånn type forestilling? Akkurat den historien med en forestilling for de minste, det var noe nytt for meg også. Akkurat da vi laget den forestillingen, så ble den på en måte bestilt av den nasjonale scene, der vi kunne inngå et samarbeid med den nasjonale scene, og der ønsket teatersjefen Agnete Holland å lage en forestilling for de minste. Og da tenkte jeg at jeg driver hovedsakelig med figurteater og teater for barn og voksne, som jeg alltid understreker, som er veldig viktig, at det ikke er rettet bare mot barn, men det har alltid vært for litt eldre barn enn de minste, de små babyene. Og da tenkte jeg det var en kjempestor utfordring for meg, å på en måte prøve å kombinere figurteater med teater for babyer. Og slik begynte et samarbeid med en polsk regissør som er spesialisert i forestillinger for babyer. Og da vi traff hverandre for første gang, så visste vi ikke helt hvordan vi kan på en måte sette sammen de tingene som vi har jobbet med før. At hun jobbet mest med dans, med bevegelse, med sensorikk og med slike ting for de minste publikummere, mens jeg er selvfølgelig i stor grad opptatt av objekter, ikke bare dukker, men dukker, objekter, fysisk teater, bevegelse. Og så fant vi en fin løsning på nettopp kombinere både bevegelse og den roen man har i slike produksjoner med objekter og figurteater. Så slik var det kort sagt, selvfølgelig. Mm. Men jeg tror at det ble en veldig fin og spennende forestilling, og at de minste opplevde virkelig en teater på en ny og fin måte. Veldig mange selvfølgelig var på teater for første gang i deres liv. Og vi fikk veldig mange gode tilbakemeldinger, så jeg synes at den kombinasjonen fungerte veldig fint. Mm. Og at det går an faktisk å bruke figurteater i produksjoner for de minste. Mm. Jeg var jo der med min sønn da, ja. Så jeg fikk se det fra publikumsiden da, og jeg synes jo det var veldig atmosfærisk og veldig sanselikt og nært. Og det som jeg synes var veldig fint der også var at det var sånn som du sier, at det var ganske rolig tempo, sant? For det er jo for de aller yngste, så må en ikke ha for mange ting som skjer på en gang, altså ikke for mange elementer, men at en tar seg tid på en måte til hver scene, og får liksom får inn noe av det der taktile og sanselige i det. Nettopp. Og det som er veldig fint at man får den visuelle opplevelsen, som er veldig viktig for meg i det jeg gjør, i det arbeidet jeg gjør, at den visuelle opplevelsen og at man blander forskjellige virkemidler gir en fin resultat, og små barn opplever det på en helt annen måte enn selvfølgelig voksne. Så vi fikk mange tilbakemeldinger om at voksne selvfølgelig leste mye mer,
ut av det de så. Og det er det som er veldig fascinerende. Ja, for det er nesten som i at det blir... Altså, når jeg så det som voksen da, sant, med voksne, voksenplikk, så er det jo, kan en jo se, det er jo på en måte de store spørsmålene som en tar opp da. Altså, det er jo filosofiske spørsmål om livet. Ja, nettopp, så det er en veldig fin opplevelse i seg selv, men i tillegg til det så får man, så dukker det opp mange spørsmål. Kanskje noen svar, kanskje ikke, men i hvert fall det finnes en historie, en fortelling som vekker noen konkrete tanker i større publikummer. Mm. Men jeg tenker faktisk, nå fikk jeg den tanken i mitt hodet for at du driver med dans. Mm. Og jeg er veldig glad i dans og fysisk teater og bevegelse, og det bruker jeg ganske ofte i mine forestillinger. Og så vet jeg at du også brukte noen objekter eller materialer, eller en del av små props eller en liten scenografi her og der, som på en måte er som felles tråd i det vi kanskje driver med, så ja. Kan du fortelle litt om det, hvordan du bruker objekter eller ting eller scenografi i dine danseforestillinger? Jeg er faktisk veldig glad i å jobbe med objekter selv, så det er en veldig sånn fin link mellom oss. Ja, nei, jeg jobber... Når jeg skal skape et verk, så har jeg ofte med elementer eller objekter som jeg tar utgangspunkt i. Men det starter jo gjerne som regel med en grunnleggende idé jeg har da, av hva jeg vil uttrykke. Og så er det noe med å finne objekter som kan på en måte... så en kan spille på så gir gjenklang da, i forhold til hva en vil uttrykke. Og jeg har brukt papir har jeg brukt mye av. Og ja, jeg synes at det å jobbe med objekter gir en veldig fin inngang til det å lage bevegelsesmateriale. Jeg kunne gjerne heller gått, hvis man går litt mer konkret inn på noen prosjekter da, så har jeg et prosjekt, men det var ikke for barn da, men samtids dans og kunst. Og i det prosjektet der så hadde jeg hele gulvet dekket med sånn brun papir, og det var en veldig viktig del på en måte av hele fortellingen. Der vi til slutt samlet hele gulvet sammen til en stor ball da. Da kan jo objektene representere, her kunne det representere egentlig jord, eller det kunne representere verden, så det kan på en måte være et stort univers i det, og et lite da. Litt sånn som i den lille store reisen, at det, i de små tingene så kan du finne de store svarene og ja, men da tenker jeg at hvis jeg tenker på dans og danseforestillinger og bruk av noen objekter, så får man noen assosiasjoner, man får noen bilder i hodet, man kan få noen tanker og tolke det på en eller annen måte, men de er mindre konkrete enn de objektene som jeg bruker, sant? Tenker jeg at man får mye mer frihet i forhold til hvordan man skal tolke det man ser. Ja. Mens i figurteateret, eller i de forestillingene jeg lager, så er de objektene ikke alltid veldig konkrete, men som oftest så er det en slags... det kan være en slags metafor, men det er mye lettere for publikum å tolke og se hva de objektene, hva de viser, hva det betyr, hva bruk av de objektene, hva er meningen av å bruke de i en forestilling, sant? For de er mye mer konkrete. Ja, og der har jeg jo et eksempel på det, for nå snakket jeg jo om en forestilling som var for et voksen publikum da. Men i forhold til det å være mer konkrete når en skal jobbe med barn og unge, så har jeg mer konkrete når jeg jobber med barn og unge da. For eksempel i den forestillingen om Den lille prinsen. Ja, og da tok vi utgangspunkt i
altså noen Lego-klosser, så var på en måte puslespillet i hele forestillingen som en rød tråd, altså røde mm-hmm. Lego-klosser, så på en måte litt bokstavlig hint der med den røde tråden. Og til slutt så det blir samlet sammen alle disse her Lego-klossene, og til slutt så blir det til et hjerte da, når på en måte ting faller på plass, så pusler reven da, det til slutt på plass hjertet, han klarer å sette brikkene i sammen. Det er jo et veldig konkret bilde, men samtidig så er det og det starter på en måte med noe som er litt mer abstrakt, at det bare biter. Ja, det var akkurat det jeg ville si. Ja, det er veldig fint at man ser hele den prosessen, uten å vite i begynnelsen hvor den leder oss, og så til slutt så får du det resultatet som er veldig konkret, og da skjønner man igjen hvorfor du valgte, hvorfor du tok de stegene, hvorfor du gjorde det steg etter steg for å få det resultatet på slutten som er mye mer konkret. Ja, og det synes jeg er fint med det å jobbe med forestillinger for barn, da. Det er at en kan faktisk få gå inn i det litt mer konkrete, og ikke være redd for å uttrykke på en måte de store følelsene, og gå inn i, jeg vil ikke si klisjene, da, men å på en måte få lov til liksom å male med litt sånn male med litt store farger og si det i litt sånn mer gi det litt tydeligere da, uten at en skal selvfølgelig er det rom for tolkning og alt det der, men at den er gjerne litt mer konkret da, i måten en fremstiller ting på, sånn at man har noe man kan henge seg på, noen knagger å henge det på. At det faktisk er et hjerte, sant? Og hva er det symbol for? Og, så det synes jeg er fint med å jobbe med barn, at den kan på en måte være litt tydeligere og, i uttrykket. Da. Ja, men samtidig så synes jeg at å gi barn og deres foreldre som en del av hele opplevelsen, er viktig å gi dem akkurat det som du sa, gi dem rom for å bruke fantasien. Og i produksjonene mine så bruker vi veldig ofte figurteater som ikke er veldig, veldig konkret og presist. Og det er det som jeg synes er viktig i kunst for barn. Nettopp å gi barn den muligheten for å bruke fantasien og ikke bare levere alt på et fat. Og ikke minst synes jeg at det er veldig sunt å unngå mye tekst. Og nettopp bruke den visuelle siden av det teateret kan tilby for å vekke fantasien og tanker hos små og store. Så det er det som er en av de tingene som jeg fokuserer veldig mye på, at man utfordrer publikum og ikke bare gir dem konkrete bilder med det som er kjent, det som de kjenner fra før, det som de er vant til. Men for å utfordre og vekke noen følelser og vekke tanker, slik at man kan gå hjem med de bildene i hodet og stille noen spørsmål og finne kanskje noen svar. Og bli inspirert av det man ser, og ikke bare se en forestilling som begynner og slutter, og så er vi ferdig med en konkret historie. Ja, for det er noe med magien med scenekunst og live-forestillinger er jo også den kommunikasjonen, sant, som kan skje med publikum. Da. Og at i alle fall i de forestillingene som jeg har lagt for barn, da, så setter jeg veldig pris på at det er litt grann sånn rom for å kunne gjøre små endringer eller improvisere litt. Grann. Nå vet jeg ikke hvordan... Da kan du spørre deg om etterpå, men hvordan du tenker i forhold til det. Da. Men jeg synes i hvert fall, når en har en forestilling som en gjerne skal gjøre veldig mange ganger, så går det jo litt automatikk i alt. Og da synes jeg det er veldig fint å ha plasser der det åpnes opp for at det er litt sånn pusterom på en måte, at hvis du ser at det er noe du kan endre litt grann på i settingen i forhold til de du har i salen av publikum og den kommunikasjonen der, at den kan spille det litt og gripe litt sjanser da, for
å kommunisere med publikum. Det synes jeg er veldig fint. Og får materialet til å leve litt mer da. Mm. Men du opptrer som oftest alene eller med flere på scenen? For hvis du sier om det, å få den muligheten for å improvisere litt og forandre litt på ting underveis, så er det kanskje litt lettere når man alene, tenker jeg. Eller det spørs hvor godt man kjent med de man jobber med, man spiller med. Men hvordan er det? Du spiller som oftest alene, eller er det flere på scenen? Og hvordan fungerer den improvisasjonsdelen da? Jeg har jobbet mye med Hanne Vatnøy, som er musiker og artist i de veldig prosjektene for barn. Ja, hun er veldig dyktig. Så det er veldig fint. Hun kjenner jeg veldig godt. Og vi har et sånn samspill og der hun ofte har alle instrumentene sine på scenen som en del av settingen. Da. Så alt er på en måte åpent. Og selvfølgelig, når vi har jo satt rammer der vi har noen deler som skal være akkurat på timingen. Mm. Men så har vi også legger vi gjerne inn deler der det er rom for litt grann, at vi kan være litt grann fleksible i forhold til hvis vi ser at noe kan forlenges litt eller kortes inn. Og for eksempel i Den lille prinsen, da har jeg jo... går jeg ut i publikum og flyr med noen sånn fugler da, så er jeg på sånn papirfugler. Og da er det liksom, der har jeg for eksempel litt mulighet til å, hvis jeg ser at publikum er veldig klar for det, så kan jeg gå litt tettere opp i dette, var før korona. Tettere opp i hjernen, og liksom fly litt rundt, og gjøre litt forskjellig, kanskje, gå ned til noen og liksom henvende meg litt mer direkte til noen i publikum. Så litt sånne ting er det vi har hatt som mulighet for å improvisere litt grann innenfor noen satte rammer. Da. Og så er det litt mer spenning, sant? At dere kan overraske hverandre, ingen vet hva som skjer denne gangen. Så det er på en måte, det er bra, det er veldig positivt at man får litt sånn ekstra energi på hånden. For at du vet at det kanskje er noe som du ikke forventer, og da må du finne det i det øyeblikket. Det opplevde jeg selvfølgelig med de babyforestillingene, for der er det mye som kan skje. og noen ganger at det var plutselig noen små babyer som var midt på scenen, og så i den andre forestillingen for de minste, Riverso, der sitter de på en måte på scenen. De er en del av den verden vi skaper. Mm. Og den forestillingen er ganske fysisk, så jeg er en danser i den forestillingen. Det er veldig gøy. Det liker jeg. En danser. Liksom. Og det skjedde noen ganger, og det var plutselig noen små barn her, og så måtte de hoppe over og alt. Men vi ville jo ikke ødelegge for dem, og vi ville ikke skremme dem. Vi ville ikke ødelegge for foreldre og alle andre. Og der må man i øyeblikket tenke, hva skal jeg gjøre nå, sant? Så jeg måtte noen ganger bare gi en sånn liten beskjed til foreldre at man kanskje prøve å ta barnet ditt. Men det var veldig fint for at de var så inne i den forestillingen, så det var ikke sånn at de kjedet seg og ville ut eller noe, men de ville ta på meg, de ville ta på alle de tingene som de så rundt, sant? Så det gikk fint, det skjedde aldri noe, det var aldri krise, men det var veldig, veldig spennende for meg og for alle de andre, så plutselig ble de en del av den forestillingen på en måte i bevegelse. Ja, da måtte du bare improvisere rundt der, og da, det skjer jo ofte mange sånn uforutsette ting da, når man jobber med live scenekunst, så... Spesielt når det er for barn da, at det kanskje er ting som de ikke har forutsett. Ja, men heldigvis så ofte så er det på grunn av at de er så engasjerte, at de vil så veldig være med, og de vil så veldig være nærmere. De vil ta på scenografien, de vil ta på de objektene og dukkene, for de er så engasjerte og vil delta i det enda mer. Mm. Så det er veldig... positivt. Jeg har aldri opplevd at det var at de kjedet seg og ville ut, for eksempel. Mm.
Ja, for det, det lurte jeg på å spørre om, om du har, har du vært i den kulturelle skolesekken med forestillingene dine, og har du hatt sånn verksted og sånt knyttet til... Vi har ikke hatt verksted knyttet til det, men vi spilte for DKS selvfølgelig. Vi var på turné, og så spiller vi hvert år i Bergen, her på Corner Tatere. Yeah. Tusen takk, Corner Tatere, for det fine stedet vi har her. Ja, så vi ja, vi spilte her mange ganger, og det, det som er et av mine mål i mitt arbeid er, selv om det er en DKS-forestilling, så spiller vi på en teaterscene, slik at skolebarn kan få den opplevelsen at de går fra skolen til teater, sant? At de har hele dagen å gå. Folkens, i dag skal vi på teater, så vi tar buss eller bybane, så kommer vi inn, og så er det en anstemning, og tar av jakker og går inn og venter, og de... ja, så det er en opplevelse i seg selv, ikke bare selve forestillingen, men på en måte hele den turen til teater og, og fra teater, sant? Så, så det er det som, som er viktig for meg, at de har mulighet til å gå på teater, så jeg synes at selvfølgelig så, ideen ved DKS som turnerer til små landsbyer er helt fantastisk. Hvis de ikke har mulighet til å gå på teater, så er det selvfølgelig fantastisk at, at teateret kan komme til dem. Men vi er så heldige i hvert fall her i Bergen at, at barna kan komme og se, se oss på en skikkelig scene. For du har jo en del scenografi og sånt. Ja, og ikke minst at våre forestillinger er såpass kompliserte når det gjelder det tekniske, lys og lyd og animasjon på skjermen i forestillingen Snill og Gregor Grinebiter. Og i faktisk 365 pingviner har vi animasjon. Og jeg reiser alltid med en tekniker. Klarer ikke å, å, å gjøre alt dette selv. Så det er ja, litt mer komplisert enn å rigge opp og ned på en time. Men det låner seg. Altså, det synes jeg er veldig viktig at, at folk kan få den gode teateropplevelsen på teater. Du får en slags sånn omsluttende på en måte, følelse når det kommer inn at det er en total opplevelse. Ja, ja. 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 Det er veldig viktig for meg. Og selv om jeg tenkte mange ganger at nå må vi produsere en forestilling som er virkelig lett å turnere. Vi turnerer selvfølgelig, vi får det til, men vi har aldri klart å lage en forestilling som man kan pakke, som jeg sier, i en koffert. Dessverre, eller sfære. Så ja, det er mange, mange, mange små deler og mange dukker og mange objekter og props og ting og tang. Og lysteknikeren som, må, som oftest programmerer lys på nytt, for at på hvert eneste sted så er det andre tekniske muligheter. Så det tar ganske mange timer å rigge opp. Men det er jo selvfølgelig en fascinerende del av den jobben også, og det synes jeg er veldig spennende for meg også, at jeg tar ansvar for både det som skjer på scenen, og, men også for alt annet som å planlegge turné, selge forestillinger, planlegge reisen og reise og treffe folk og gjøre alt dette rundt som produsent også. Og, ja, for hvordan starter du når du skal i gang med en forestilling? Er det du som starter med en idé som du har lyst til å utføre, og så jobber du med et crew? Det varierer faktisk. Ja. Det var noen ganger så er det min idé som vi på en måte utvikler. Andre ganger så er det en regissør som har en idé som vi utvikler i lag. Så det, de forestillingene på DNS, det var på en måte en slags bestilling, sant? At det skulle være en babyforestilling, men vi ble jo kjempeglade, og det var en kjempefin erfaring og opplevelse, og veldig bra det skjedde, og det var ikke vår idé, ikke det helt tatt i utgangspunktet. Så det, ting skjer bare, ideer og dukker opp, og så jobber vi videre med, med hvert eneste prosjekt. Ja, med dukkene, sant? Er det du som har ideer? Er det du som er med på å designe det? Eller jeg fikk det spørsmålet så mange ganger, og jeg må alltid svare at dessverre, det er ikke meg som lager de fine dukkene. Men heldigvis er det ikke meg.
Fordi at figurteater er egentlig veldig kompleks. Det er veldig mange kunstnere som er involvert i slike prosjekter. Selvfølgelig mine forestillinger er veldig små i forhold til mange andre figurteaterforestillinger som statlige teatre for eksempel i Polen produserer. Men det finnes selvfølgelig folk som er ansvarlige for, for dukker, masker og slike ting. Så det er kunstnere som jobber hovedsakelig med figurteater og med figurer og dukker og ja, dukkemakere. Ja, som får bestilling fra oss. Så det er selvfølgelig scenograf som lager først tegninger til hele scenografien og alle de små dukkene og masker og sånt. Og så er det dukkemaker som får en bestilling fra meg og en scenograf, og så er det en dukkemaker som... Ja, for du er på en måte tett på prosessen, at ja, du har en forestilling om hvordan du har lyst at dukkene skal være, og så er det selvfølgelig noen andre. Og alle diskuterer underveis, ja, og så er det som oftest scenografen igjen som får nesten ferdig laget dukker, som scenografen kan male og ferdig lage selv. Så det er en veldig kompleks prosess og veldig mange som er involvert. Hvor gjør du av alle disse når du er ferdig med en forestilling? Hva skjer liksom med alle? Hva skjer med alle de fine dukkene? De ligger og venter på et lager. Ja. Men ja, det er også et av mine mål at alle forestillingene som Open Window Theater produserer vil og skal turnere så lenge som mulig. Mm. Så det er jo så mye arbeid som vi legger inn i de forestillingene, at, at vi vil at vi kan spille dem så mye som mulig. Mm. I Bergen, i Norge og i utlandet, så heldigvis alle de forestillingene turnerer fortsatt, og det er veldig kjekt og veldig bra for publikum. Først og fremst tenker jeg så mange som mulig kan få se dem. Yeah. Ja, men hvordan er det med ditt arbeid? Jeg tenkte kanskje jeg kan hoppe litt til noe annet, for jeg tenkte på for meg, dans, eller den typen dans som du gjør, er veldig det er jo bevegelse først og fremst, sant? Mm. Og hvordan skiller man den type dansen fra kunst for barn og kunst til voksne? Hva er forskjell? Finnes det forskjell? Er det noe som er annerledes? Ja, hvordan jeg går frem. Ja, ikke nødvendigvis trenger det å være et skarpt skille der. Ja. Men sånn som jeg snakket litt om de objektene også, så uten at det er på en måte et helt konkret univers, så går jeg gjerne litt mer konkret inn i et narrativ, en historie, når jeg jobber med kunst for barn, da, at det er en mer røde tråd i forhold til at det er en slags historielinje da, i det. Uten at det trenger å være... Altså, en går jo innom abstrakte bilder og gir rom for mulighet for tolkning i barneforestillingene også. Men mens i forestillinger for voksne, så er det gjerne enda mer abstrahert da. At det følger ikke en historie, men det er mer bilder og scener. Ja. Og, ja. Kanskje det er noe med at hvis barn får for mye av det ukjente, så mister de fokus. Sant? Det er viktig med de knaggene som du snakket om, at det må være noen holdepunkter som en kan kjenne seg igjen i, og så kan fantasien på en måte få gjøre resten da, og skape bildene. Så jeg tror de tingene kombinerte er en veldig, veldig fin måte å jobbe med kunst for barn. Ja. Ja. Men jeg håper at vi kan snart begynne å jobbe på skikkelig igjen. Ja. For de siste månedene så var det mest home office for meg i hvert fall. Mm. Noen små prosjekter her og der. Mm. Men ja, jeg håper at vi kan virkelig så snart som mulig få treffe publikum og folk og jobbe med folk, for det savner jeg veldig. Jeg også savner det, for å spille. Så det ønsker jeg deg inne, og meg selv også, og alle andre som hører på oss. Stå på, hold ut, og vi ses på teateret. Ja, det gjør vi. Takk. Takk.